Hello, kể mà kommer så chef quá sĩ. Hà mà ông mình ông hắn nên cục tin tên ha. Hei, mitt navn er Blessing. Vi ungdommen fra Hamar inviterer dere til å feire Chinas nasjonaldag. Kan mi på ni bizu kan man pan dang sang. At du kom kan mi på ni zu innlandet om lai mi vjelte von in Hamar a du a selai. Det nærmer seg Chinas nasjonaldag, og i år blir det slik at vi samler alle Chin-folka fra innlandet til å feire nasjonaldagen vår sammen her i Hamar. Du har nok nytt så er regningen min i februar i klaren i leiseri, kom tonner i kolleri at du har sett deg. At den to nazi lenge sett deg. Dato for feiringen blir 17. februar 2024 klokka 12. Mania kan du ting nytt så, Leila, Tantan Lam Apunpun, Leipei, Leila Apunpun sagt nok le, Leil til mot sagt nok sang og omtid lei. Dun Mania leirår som blir nok sang omtapp lei. Sabotik kan jeg ikke ha lei. Den dagen skal vi se på ulike tradisjonelle danser, sanger, tradisjonell bryting, altså leipei, og fashion show der de viser ulike klær. Og ikke minst skal det serveres tradisjonell mat, altså sabuti. Februari klaren i leiseri zerte ni tun nazi leini a hamar a adu gom kami på ni bitu angtidningen kan en somna. Vi inviterer alle sammen til å feire nasjonaldagen vår sammen med oss lørdag 17. februar 2024 klokka 12. Hello, don't be ulen av hjelte den her, men dem kjenner her må. Kjem at min tur, John Van Tongsi. Kjem at min tur, Sofia Kose. At du er her leidig med i februari. Kjenni leiser, ja. Kjen vi på en pinni, kjen nasjonal dei tu. Lung hei, det takk om du har kjenne tim. 17. februar 2024 har vi planlagt å feire kjen nasjonaldag her i Hamar, innlandet. Ma sung loin ni at sun, kjen vi på en ni, kjen sung sagt det takk mi leipet tu, du har deg inn kjenne tim. Som tradisjon skal vi også ha kinsk bryting. Kan du ha din mitu, zetampe eller zomtsopei det inn kan det din? Det vi skal gjennomføre er såkalt zetampe og zomtsopei. Zetampe championsu, krona tong hile, pokal mo silai. Vinneren av zetampe får 2000 kroner pluss en pokal. Tambik atei tutu, krona zunga mo silai. Den som får flest personer får 500 kroner. Men noen pakatte ja, krona som gang hos leit. Hver gang du slår ut en person, får du 50 kroner. Sånn så på en championsu, krona tongtumle, ado takk mi deg som hos leit. Vinneren av Zonsopei får 3000 kroner og et kjempefint belte. Appen hinna Zonsopei er sier sunn, krona tongkattle som gang hos leit. Om du får andreplassen, så får du 1500 kroner. Zhong Zhou Bei Ding Viel De Ka Zhang Fa Na De In Zhong Yua Di Ta Ni Gu Lan A Bei Community Sin In Bu Do Zhong Sang Le Bu Zhong Tong Sin In Nam Min Zhang Fa Na De Ra Kan Bek Bek Bu. Om dere vil melde dere på Bei, så er fristen for å melde seg på 7. januar hos Bei-komiteen, enten hos Bu Do Zhong Sang eller Bu Zhong Tong. Hva nummer er hennes lege? Enten her eller der. Zuzan, Zunia, Zun, Zang Fa Nak De In, Nen Dong De In, Rappen Del Bi Shamu. Vi håper vi får se dere der. Zil, du tang, Pei Ahin kan Te Piko Lai Lomo. Te Ko Lai. Atta Tu Kani Lom. Du tang Hachu Kan Tua Bal Lomi, Zuam Cho Pei Tua Kani Tim. Zuka A Zun, Noi Ram, Kan Lai Patong Zong Kan Som Din Ha. An Kan Tel Pi Lai Ti Zong Kan Zum. Rak Ra Din Ha Se Lo, Na Champion Si Na He Ke Defend Kho La Te Te Na Zum Mo. Se, guys, zoom. I belte. Har man innlandet, jeg tror at det er lalå. Du kommer til å komme til tabak seg. Atatuk Asia Chun, Noe Ram kan lai på tong sin ate, bachana du mimmo. Se, Noe lai mi, basal. Asi mi popo, basal kasi kao ti mi popo cho. Tha nilai siri, februari ta. Har man innlandet, vun raveo. Pei dinga kan somna hi kahin, angam mi popo cho. Atatuk ni lomtuk. Hihi, nanzao bang silai lo. Apung do amhe titi lai uci rakra ulo raktai ulo chukhochunan thailai raktai shishumu chukhochunan thailai ha ma kan pathong baksi. Hvem står jeg med i dag? Josef. Josef, du skal jo være med på P i år, har jeg hørt. Stemmer det, eller? Ja. Det kommer jo litt så sterke mennesker og fra Norge og fra Sverige og sånn. Er du klar for å ta utfordringen? Ja, jeg tror jeg kommer til å bestemme alt sammen, og jeg oppfordrer at alle sammen kommer opp. Ja. Jeg har sett på treningen og sånn, dere driver med sånne strategiske greier. Hva slags strategisk grep skal du bruke denne dagen?
Det er norsk. Ok, ferdig.